Gammel kjenning, Philip Amstrøm her. Nå skal vi ha crossbar challenge imot Høland. Best av tre. Han her er dommer. Hva har du å si, Philip? Lykke til. Thanks. Kanskje favoritt? Ja, Tesla. Deilig. Og så tapestraff. Det er revva bar, dra ned. Heller frem med blekke revva til Høland. Og så er det å skyte så hardt det bare kan. Thank you.